tar vi og ser på realiseringen av estimatorer. Og la oss ta den første først, som har med x-en å gjøre. Da tar vi sannsynligheten P, det den første. P-sannsynlighet, skal vi se. Sannsynlighet P for x-variabel. Det var frisk, ikke frisk variabel. Og da hadde vi estimatoren P-hatt, og den er nå en funksjon av alle x-ene våre. Men nå sier vi at hvis vi da setter inn små x-er her, her skal være små x-er da, x2, prikk, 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 opp til x100. Her er det store x-er, ser vi. Mens det vi setter inn nå er små x-er. Så det vi har her er lik summe i lik 1 til n av store x da, i sånn som dette her. Men hvis vi nå setter inn små x-er her nå, så er det realiseringen. Og da blir det liten x her nå, altså som blir 1 over n gang summe i lik 1 til 100, eller 1 til n da. Og det var 88 delt på 100, som er lik 0,88. Det er en realisering. Det vi har gjort da, det er at p-hatten er en funksjon av stokastiske variabler, men så setter vi inn små x-er i stedet for stor. Og når vi setter inn små x-er, så er det realiseringen, det er tall. Så det er tall på venstre, da får vi også tall på høyre, da er det liten x-bar her, og små x-er her nå, og da får vi 88 av 100 ble frisk. Så det er tallet. Det er realiseringen. Så da har vi realisert estimatoren. Det betyr vi har estimert tallet av estimatoren. Vi har regnet ut tallet for estimatoren. Det var for x-variabelen. Så tar vi 2, og så ser vi også på y-variabelen. Da hadde vi altså myen, forventning my. Forventning my, og det har noe med y-variabelen å gjøre. Og det var om det ble graden av friskhet. Effekten, altså graden av friskhet. Og da ser vi at vi hadde y-hat, det er også en funksjon nå av lille y1, lille y2, prikk, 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 helt opp til lille yn, da det er n lik 100. Det var det samme som lille y-bar, det var forslaget. Og da har vi 1 over n, ganger summe y fra 1 til n av lille yi, og så setter vi inn det der, og så regner vi ut dette. Vi regnet ut dette her, skal jeg finne for dere. Det gjorde vi i oppgave øving 5, nei, i kapittel 5. Skal vi se, nå er det jo om vi finner det her. Det var x-en. Der ser vi. Vi regnet ut det, det var nøkkelstørrelsen, så gjennomsnittet for y, frisk effekten av å bli det her, var 0,8967. Med andre ord, dette er en realisering er tall. Tall er små bokstaver. Så fant vi det for x-variabelen, små bokstaver, det var dette tallet. Og så finner vi jo forventninger til y, som er fortsatt små bokstaver, og da får vi 0,8967, som er altså gjennomsnittet av effekten av frisk, ikke frisk. Spørsmål. Men dette er fortsatt et estimat, da? Riktig, det er fortsatt et estimat. For vi vet ikke om dette er den virkelige, det er helt rett. Det er fortsatt et estimat. Vi vet ikke den sanne myen. Vi vet bare my hatt. Utifra de 100 målingene vi har, og utenfor de 100 vi har, så fikk vi 0,89, og det vet vi ikke om er den sanne, men vi håper og tror at vi er i nærheten, og vi skal snakke om konfidensintervall etterpå. For da sier det noe om hvor sikre vi er på å være i nærheten. Det snakker han også om på ringen om. Siste,
sigma hatt i andre, som er variansen av usikkerheten til y1 lille y2, komma, prikk, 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 opp til lille yn, da, n eller kundre, det er det samme som lille s, skal vi se om jeg greier å lage en liten s, av y i andre. Og hva var den? Jo, den finner vi jo her. Det var empirisk varians, og den var ganske liten, 0,0017. Altså, jeg bare skriver opp den sånn her, ja, formelen for det. Skriver opp formelen. Altså, det er frist å skrive inn tall, men jeg vil skrive om formelen her, for det er viktig med formler. 1 minus n, og så var det summe y lik 1 til n av y minus y bar i andre. Det er formelen. Avvik i andre. Avvik i andre, små bokstaver for det realisering, og så setter vi inn det her, og så skriver vi Excel, og da fant vi 0,0017. Da er vi der. Vi har laget estimatorer, forslag, og vi hadde tre ukjente. Husk på, vi hadde tre ukjente. Tre ukjente. Det var P, det var my, og det var sigma. Dette var i forbindelse med lille x. Dette var i forbindelse med lille y, altså y-variabel. Så hadde vi en estimator for den der. Det var hattinga. Og så realiserer vi den hatten med små bokstaver. Og da får vi et estimat 0,88. Vi vet ikke om det er den virkelige suksessansynligheten eller ikke, men det er estimatet vårt. Da er vi ferdig med x-en, så tar vi y-en. Ja, vi skal finne tyngdepunktet på forventninga til effekten av medisin. Jo, da tar vi hatten som estimatorer og realiserer den med små bokstaver. Små bokstaver realisering, ja, men estimatoren der var gjennomsnittet. Det er et forslag for tyngdepunktet. Som var 0,8967. Altså du blir 0,8967. Det er et forslag, et estimat til effekten av medisin. Ganske stor effekt vil jeg påstå. Det er jo nesten 90%. Det er nesten 90% effekt, og det synes jeg faktisk er ganske bra. Siste. Jo, vi må også ha et estimat for usikkerheten til om du blir frisk eller ikke. Og da tar vi hatt der, men den blir en realisering i det øyeblikket vi har små bokstav. Og da er det s, liten sy i andre, som er et forslag til estimatoren der. Og den ser sånn ut. Og setter inn det i Excel som vi har gjort, og får 0,0017. Jeg så gjennom videoen den var ingen når jeg satt på hotellet i Göteborg, i Eklandagatan. Og da sa han bare ingen det at hvor sikker er vi, Sandor Inge, på at vi blir frisk med 88% sannsynlighet? Hvor sikker kan pasienten være? Jo, da skal vi være litt mer presis i neste time og si at hvis vi ligger i et intervall, for eksempel hvis vi ligger mellom 0,70 og 0,93, så sier vi med 95% sikkerhet at vi ligger i det intervallet et eller annet sted. Så hvis vi har et så stort ligningsmål, så er vi med 95% sikre på at den sanne estimatoren, sanne verdien, ligger inni der. Og det er det intervallet, hvor stort eller lite er det intervallet, det er det som kalles konfidensintervall. Hvor stort er intervallet i området rundt 0,88, der vi kan si at vi med 95% sikkerhet, eller 99% sikkerhet, er den reelle sannsynligheten ligger innenfor. Det skal vi svare på i neste time. Vi tar oss en pause.